Deres Majestet, ærede kunnskapsminister og andre ekscellenser, dear prize winner, Endre Szemeredi, dear friends of long-term dedication to basic science and excellence in science, mine damer og herrer. På vegne av det norske vitenskapsakademi det en stor glede og ære å ønske dere alle sammen hjertelig velkommen til årets Abel Prize ceremoni. Abelprisen har flere hovedformål. For det første skal den fremheve matematikere som på grunnleggende måte har bidratt til utviklingen av matematikk som fag. For det andre skal prisen og prisvinnerne inspirere forskersamfunnet generelt og matematikere spesielt. For det tredje skal den, gjennom det eksempel prisens mottagere motivere unge til matematisk forskning og I vid forstand formidle til et bredt publikum viktigheten av grunnleggende matematisk forskning, ja, grunnleggende forskning I det hele. I Abelprisens statutter står det, og jeg siterer, prisen skal bidra til å heve matematikkfagets status I samfunnet og stimulere barn og unge til å bli interessert I matematikk. Sitat slutt. Abelstyret støtter flere tiltak for å stimulere interessen for matematikk blant barn og unge. Og jeg vil få nevne to av disse tiltakene. Nils Henrik Abels matematikkkonkurranse, ofte bare kalt Abel-konkurransen, som retter seg mot elever I videregående skole, og Kapabel, som en matematikkkonkurranse for skoleklasser på 9. trinn I grunnskolen. Slike konkurranser viktige. Men kvaliteten på matematikkundervisning I skolen og lærere I matematikk viktig. Abel, Nils Henrik Abel, hadde en meget god lærer I matematikk, Bernt Mikael Holmbo. For å understreke lærernes viktige rolle, hedres derfor årlig en lærer med Holmbos minnepris for lærere. Jeg vil igjen benytte anledningen til å gratulere årets Holmbo-prisvinner, Gina Onsrud. Jeg vil også nevne og rose det arbeid Abelstyret gjør for å støtte opp under fremragende matematisk arbeid I utviklingslandene, inkludert å bidra til Ramanujan-prisen for fremragende matematisk arbeid av forskere fra utviklingsland. Mottagere av fjorårets pris her I dag. I am pleased to welcome Professor Nang, last year's winner of the Ramanujan Prize, to Oslo and to this Abel Prize ceremony. I fjor inngikk akademiet en avtale med Petroleum Geoservice, PGS, som setter oss I stand til å utvide våre aktiviteter for å stimulere matematikkinteressen hos barn og unge. Videre samarbeider PGS og akademiet om å etablere et matematikksenter I Ghana. Dette en tilvekst til vårt arbeid for å fremme matematikk, som vi håper kan bli retningsgivende for andre fra privat sektor. Tilbake til Abelprisen. Mest av alt skal Abelprisen og prisvinnerne gi inspirasjon til andre matematikere og matematikeraspiranter. Fra med neste år vil det bli avholdt årlige arrangementer kalt The Heidelberg Laureates Forum. Til dette forum vil unge forskere fra hele verden bli invitert for å møte tidligere vinnere av tre viktige priser innen matematikk og informatikk. Abelprisen, Fields Medal og Turingprisen. Den tyske gründeren Dr. Klaus Tschira har opprettet et fond som vil sikre framtiden for disse arrangementene der tidligere prisvinnere og talentfulle unge matematikere kan møtes til gjensidig inspirasjon. Disse konferansene vil, som navnet antyder, bli holdt I Heidelberg. Avtalen ble undertegnet I det norske vitenskapsakademiet tidligere I dag av Dr. Tschira og representanter for de øvrige involverte partnerne, det vil si representanter for Abelprisen, Fields Medal og Turingprisen. Dette et utmerket eksempel på interaksjon mellom marked og katedral, eller næringsliv og akademia.
Vi trenger flere som kan bidra til å eksponere denne type toppforskning og på denne måten bidra til å stimulere til enda mer av slik fremragende forskning. Jeg vil benytte anledningen til å takke professor Helge Holden, leder av ABEL-styret, for det arbeid han til nå har gjort for på denne måten å promotere ABEL-prisen i meget brede sammenhenger. For vårt samfunn, vårt kunnskapssamfunn, avhengig av den type fremragende forskning vi hedrer i dag. Ikke minst samfunnet på alle nivåer avhengig av matematikk. Det min overvisning at Abel-prisen, med sine mange aktiviteter for unge, samt de årlige møtene i Heidelberg Laureates Forum, vil bidra nettopp til å styrke matematikkfaget blant ungdom. For om interessen for matematikk styrkes blant unge, vil vi kunne rekruttere enda flere talenter til matematikkfaget og forskning rent generelt. Vi feirer i dag 10-årsjubileum for Abel-prisen. Like fullt må Abel-prisen betraktes som en ung pris. Men jeg tør våge å si at den har fått nettopp den anerkjennelse man opprinnelig håpet på da den ble innstiftet. Etableringen av de årlige møtene i Heidelberg nettopp dokumentasjon på at den har oppnått en slik status internasjonalt. Denne suksessen etter min mening et direkte resultat av at priskomiteen hvert år har evnet å finne fram til verdige vinnere. Verdige i den forstand at man innen fagfeltet internasjonalt anser at de tildelinger som gjøres riktige tildelinger. Jeg vil derfor benytte anledningen til å takke priskomiteen med professor Ragni Piene som leder for det solide arbeid som gjøres nettopp i å finne fram til prisvinnere. Abel-prisen og tilsvarende prestisjetunge priser bidrar til å styrke vitenskapens og grunnforskningens stilling og anseelse i samfunnet. Arbeidet innen grunnforskning langsiktig for hver enkelt forsker. Det da viktig med institusjoner som kan ta vare på kunnskapen på lengre sikt og føre den videre til nye generasjoner av forskere. Våre universiteter nettopp slike institusjoner som overfører kunnskap fra en generasjon til en annen. Den norske vitenskapsakademi en annen slik institusjon. Abel-prisen bidrar til å synliggjøre disse institusjonene som bærer av det langsiktige perspektiv grunnforskningen avhengig av. Distinguished guests and most honored prize winner, Professor Endre Szemeredi, once again, I welcome you to this year's award ceremony, a great day for mathematics and a great day for science and long-term basic research. Immediately following the ceremony, there will be a reception in the frokostkjelleren behind us. You are all very much welcome to participate in this reception. Ærede gjester og ærede prisvinner, nok en gang velkommen til årets utdeling, en stor dag for matematikken, en stor dag for vitenskapen og den langsiktige og grunnleggende forskning. Takk for meg. Majesty, Professor Szemeredi, ladies and gentlemen. Let me start by congratulating Professor Endre Szemeredi, this year's Abel Prize laureate. The prize is well deserved, and Professor Szemeredi continues the line of prominent winners of the Abel Prize from previous years. Gratulerer også til det norske vitenskapsakademi og til Abel-styret og Abel-komiteen med Abel-prisens 10-årsjubileum. Abel-prisen ble etablert for å hedre den norske matematikeren Nils Henrik Abel. Prisen ble opprettet av statsminister Jens Stoltenbergs første regjering i anledning Nils Henrik Abels 200-årsdag. Det skjedde etter påtrykk fra flere. Det var lobbyister på ferde.
Blant annet daværende konsernsjef I Telenor, Tormod Hermansen, og Arild Stubhaug, som har skrevet biografien om Abel. Den norske vitenskapsakademi ble gitt oppgaven med å forvalte Abelprisen, og det har de gjort på en svært god måte. Tusen takk til dere for det. Abelprisutdelingen blitt en begivenhet som vi ser frem til hvert år. Regjeringen hadde flere formål ved å opprette Abelprisen, utover det å hedre minne etter Nils Henrik Abel. For det første vil vi hedre fremragende matematisk forskning. For det andre vil vi øke interessen for matematikk hos barn og unge. Vi kan slå fast at vi I stor grad har lykkes med det første. Abelprisen har vokst til å bli en svært prestisjefylt matematikkpris som hedrer matematisk forskning I verdensklasse. Prisen har blitt en av de viktigste og best kjente prisene innenfor matematikkfeltet. Vinnerne av Abelprisen kommer fra en rekke ulike land og representerer et bredt spekter av matematiske felt. Vi har også langt på vei lykkes med det andre målet. Mange elever deltar hvert år I Abel-konkurransen og I Kapabel, og søkertallene til realfagsstudiene peker oppover. Jeg vet at vinnerne av Abel-konkurransen og Kapabel-konkurransen og den tyske konkurransen Tag der Matematik sitter her I publikum I dag. Og jeg håper at det å delta på denne utdelingen kan inspirere dere til å fortsette å studere matematikk fremover. Vi trenger flere unge som brenner for matematikk og realfag, og som kan bidra til å finne løsninger på fremtidens utfordringer. For matematisk kunnskap helt nødvendig for å løse de store globale utfordringene vi står overfor, for eksempel klimaendringene. Og som kunnskapsminister så møter jeg mange barn og unge som spør meg I all verden hvorfor de trenger matematikk, når de svetter over vrange ligninger. Og det et spørsmål som jeg sikker på at mattelærere hører ofte. Alfred Nobel tenkte kanskje litt på samme måte. Han opprettet Nobelprisene for å belønne de som gjorde den største nytten for menneskeheten, men han anså ikke matematikk for å gi viktige samfunnsnyttige bidrag på samme måte som fysikk og kjemi. Og derfor grep vi sjansen. Derfor finnes det ingen Nobelpris I matematikk, men det det vi som har innstiftet en pris som nå stiger I gradene til Nobelprisnivå. Abelprisvinnernes arbeid klare eksempler på hvordan matematisk forskning kan påvirke hverdagen vår. Den første Abelprisen ble tildelt den franske matematikeren Jean-Pierre Serr. Hver gang dere bor på et hotell og får utdelt et nøkkelkort, så bør dere tenke på ham. Hans arbeid med tallteori og løsning av polynomligninger nemlig helt grunnleggende for å kryptere slike nøkler. Et annet eksempel vinneren fra 2005, Peter Lax. Hans arbeid med ikke-linjære ligninger har hatt praktisk betydning for en hel rekke felter, fra å skulle forutse været til å konstruere fly. John Tate, som vant prisen I 2010, vant blant annet på grunn av sitt arbeid med elliptiske kurver. Dette har lagt grunnlag som vi I dag bruker for å handle på internett på en sikker måte. Mange I salen vil være takknemlige for det. Årets Nobelprisvinner, professor Endre Szemeredi, ikke noe unntak. Han mottar Abelprisen for sitt bidrag til diskret matematikk og teoretisk informatikk. Og I dagens samfunn, hvem kan se for seg et liv uten de mulighetene som moderne informasjonsteknologi tilbyr? Fremragende forskere som Endre Szemeredi og de andre Abelprisvinnerne en inspirasjon for både skoleelever, matematikkstudenter og alle oss andre. De deler av sin matematiske innsikt og resultatene deres bidrar til å bringe verden fremover. På vegne av den norske regjering jeg glad for å kunne si at Abelprisen virkelig blitt en pris I Nils Henrik Abels ånd. Så kjære matematikkvenner, gratulerer med 10-årsjubileet.
And once again, on behalf of the Norwegian government, congratulations to Professor Szemeredi. Thank you. Deres Majestet, Excellencer, Statsråd, Dear Laureate, kolleger og gjester. Abelprisen for 2012 tildeles Endre Szemeredi for hans fundamentale bidrag til diskret matematikk og teoretisk informatikk, og som anerkjennelse for disse bidragenes gjennomgripende og varige innflytelse på additiv tallteori og ergodeteori. Diskret matematikk studie av fenomener eller strukturer som diskrete, altså som fra latin discretus, atskilt, I motsetning til kontinuerlige, altså sammenhengende. Tenk dere at vi ute ved soloppgang. Lyset blir gradvis sterkere utover dagen, så svakere for nesten å forsvinne når det blir skumring. Vi observerer et kontinuerlig fenomen. Hvis vi derimot innelukket I en mørk kjeller og skrur på en lampe, så går vi fra mørke til lys og tilbake til mørke når vi skrur av lampen. Dette et diskret fenomen, på av, på av. Vår fysiske verden både diskret og kontinuerlig. Men vår digitale verden, datamaskinene, I hovedsak diskrete. Eksempler på diskrete strukturer grafer, sekvenser, permutasjoner og geometriske konfigurasjoner. En graf en mengde punkter, kalt noder, der to noder kan være forbundet, det vil si stå I forhold til hverandre, eller ikke. Vi kan for eksempel tenke på hele verdensveven som en graf, der nodene nettsider og relasjonene lenker. Eller alle Facebook-medlemmer, der relasjonen venn. Matematikken I slike svære strukturer danner grunnlaget for teoretisk informatikk og informasjonsteori. Kommunikasjonsnettverk beskrives og analyseres ved bruk av verktøyene I grafteori, og utformingen av effektive beregningsalgoritmer det ikke noe annet enn strikkeoppskrifter for datamaskiner, I avgjørende grad basert på innsikt oppnådd innenfor diskret matematikk. Diskrete strukturers kombinatorikk også et vesentlig element på mange områder innen klassisk matematikk, sånn som tallteori, sannsynlighetsteori, algebra, geometri og analyse. Endre Szemeredi revolusjonert diskret matematikk ved å introdusere geniale og tidligere ukjente teknikker, og ved å løse en rekke grunnleggende problemer. Hans arbeid gitt kombinatorikken en sentral plass I matematikken, ved at han avdekket kombinatorikkens dype forbindelser til områder som additiv tallteori, ergodeteori, teoretisk informatikk og insidensgeometri, for å nevne noe. Det I 1975 mange matematikere for første gang ble oppmerksomme på Endre Szemeredi på grunn av hans løsning av den berømte Erdős-Turan-formodningen, der han viste at enhver mengde av heltall, og nå må jeg være litt teknisk, med positiv tetthet inneholder aritmetiske progresjoner av vilkårlig lengde. Dette faktisk overraskende, selv om det kan virke uforståelig for mange. For selv beviset for eksistens av progresjoner av lengde 3 eller 4 hadde tidligere krevd betydelig innsats, først av Klaus Roth, tilfelle 3,
og så av Szemeredi selv. En større overraskelse var I vente. Szemeredis bevis var et mesterverk I kombinatorisk resonemang og ble umiddelbart anerkjent som usedvanlig dyptgående og betydningsfullt. Et sentralt steg I beviset som har fått betegnelsen Szemeredis regularitetslemma en strukturell klassifisering av store grafer. Etter hvert har dette resultatet blitt et sentralt verktøy både I grafteori og I teoretisk informatikk. Og flere overraskelser fulgte. Hillel Furstenberg ga et nytt bevis for Szemeredis teorem, som helt uventet knyttet spørsmål I diskret matematikk til teorien om dynamiske systemer. Denne fundamentale forbindelsen førte igjen til mange nyvinninger, blant annet Green-Taus teorem om at det finnes aritmetiske progresjoner av vilkårlig lengde blant primtallene. I tillegg har Szemeredi gitt mange andre dyptgående, viktige og innflytelsesrike bidrag, både til diskret matematikk og teoretisk informatikk. Endre Szemeredis tilnærming til matematikk et eksempel på den sterke problemløsningstradisjonen I Ungarn. Like fullt har den teoretiske betydningen av hans arbeid vært revolusjonerende. I now ask Endre Szemeredi to come forward. Jeg vil nå be Hans Majestet Kongen overrekke Abelprisen for 2012. Sorry, I am a little bit nervous. Minister, members of the Norwegian Academy of Sciences and Letters, colleagues, family, friends and guests. I am very grateful to the Norwegian government, to the Norwegian Academy of Sciences and Letters, the Abel Committee, and the mathematicians who nominated me. I had never thought that an honor such as the Abel Prize could be given to me. I am very happy and moved to be in Norway at this ceremony. Norway has given the world many extraordinary mathematicians. I would like to mention just three of them. Nils Henrik Abel, who tragically died at very young age, was a towering figure in the world of mathematics at the beginning of the 19th century. He proved that there is no general algebraic solution for polynomial equations of degree at least 5. In terms of explicit algebraic operations, by doing this, he created the group theory, one of the most important disciplines in mathematics.
He also made a fundamental contribution to the theory of elliptic functions. Sophusli, the world-class Norwegian mathematicians of the second half of the 19th century, made extremely significant contributions to various fields of mathematics. His work is important in modern physics as well. Sophusli was the first who worked tirelessly to establish a prize in the memory of Nils Henrik Abel. Everybody who worked to establish the Abel Prize performed a very valuable service for mathematics. They made mathematics more visible and surely helped to attract many young students to become mathematicians. The magnificent Norwegian mathematician Atle Selberg was one of the greatest mathematicians of the 20th century. His work significantly shaped modern analytic number theory. The Selberg sieve method and the Selberg trace formula will remain an important part of mathematics forever. Atle Selberg received an honorary Abel Prize. My wife Anna and I were fortunate to share present moments with him and his Hungarian wife Heidi, co-worker of the great Hungarian scientist John von Neumann. In Hungary, mathematicians usually start to study mathematics intensively in mathematically oriented upper secondary schools. However, my path was different. After finishing a regular upper secondary school, I first attended a medical school. Very soon, I realized that this profession was not for me, so I quit. For about 2 years, I worked in a factory. By chance, I met my upper secondary school friend, Gábor Elman, who told me that he and my math teacher, Sándor Bendes, thought that I should study mathematics. I took their advice. At the university, I have been fortunate to be helped and taught by Paul Turán, Paul Erdős, and András Hajnal. Later, I was also greatly influenced by the work of Klaus Roos. I never can be thankful enough to these icons. I strongly believe that without my co-authors, particularly Miklós Ajtai, András Hajnal, and János Komlós, I would not be here. Also, this award could not have happened were it not for the fundamental work of many older and young mathematicians who might have been influenced some of my results and methods, but who have developed much stronger results, theorems, and establish deep connections between different branches of mathematics. Many of you are here with me now. I acknowledge my debt to you and to them all. A beautiful thing about mathematics is that effort and interaction of many can reach unimaginable heights. Finally, I consider this award a recognition of the field of discrete mathematics and theoretical computer science. Through interaction, discrete mathematics and theoretical computer science have flourished enormously in the last 30 years. The applications of the result of these disciplines vastly influence our everyday life
mainly through the use of computers. Let me mention just a few applications of the computers, such as the internet, the search engines, and computer tomography and MRI in medicine. Finally, I would like to thank my wife for her love, help, patience, and good humor. I would also like to thank my family for its love and support, including the Italian bread. I would also like to once again thank all of you who are present at this celebration, which means so much to me.